Når forholdene ligger til rette, er det mulig med ubrutt mor-barn-kontakt, også ved keisersnitt. Uten forvarsel hentes han ut av livmoren. Her legges han hud mot hud med mor under operasjonen. Nå blir alt mye bedre. Han beroliges av kjente lyder og lukter. Og får sjanse til å starte søking etter brystet i rett tid. Denne kraftkaren finner raskt frem og setter i gang. Selv når operasjonen er ferdig og mor flyttes til postoperativ, blir barnet hos henne. Jordmor hjelper det til rette igjen. I timene mens den nyopererte moren overvåkes. Du blir liggende her i alle fall i 2 timer. Det virker veldig fint det her. Overtar far ansvaret for å passe på barnet når jordmor går sin vei. Noen ganger er ikke mor tilgjengelig med en gang. Da kan fars bryst gi varme og trygghet og hjertelyd å lytte til. Men uansett hvordan det er kommet til verden, barnet bør så tidlig som mulig få ligge uforstyrret hud mot hud med mor. Det holder seg varmest i et slik mammarede. Kvinnens forsidetemperatur stiger faktisk når barnet ligger der. Og nyfødte får raskere normal temperatur ved hudkontakt. Selv en oppvarmet kuvøse gir svakere temperaturøkning, for ikke å snakke om å ligge alene i egen seng. Lav temperatur og skriking krever energi, og gjør barnet mer utsatt for å få lavt blodsukker. Det er bra for nyfødte å ha kroppskontakt det meste av tiden. Og det er bra for mor. Spedbarn som ligger hud mot hud, gråter som oftest lite. Stresshormonene synker målbart både hos mor og barn. Og brystene får tidlige signaler om å starte opp melkeproduksjonen. Barnet kan gjerne se ut som om det prøver å spise en stor hamburger. For hvis det ligger med nesten lukket munn, som en spagettislurper, kan brystknoppen bli klemt og ser skjev ut, og den blir lett sår. Mange trenger tid for å få til et godt gap. Friste, søke og virre litt. Energisk innsats. Stor skuffelse. Prøv å pirre overleppen med den fristende brystknoppen. Godt forsøk, men for lite gap. Tilby undersiden, så barnet må gape høyt. Der! Se noe av det som skjedde. Friste, snuse, søke litt, pirre igjen, søke mot undersiden, stort gap, godt tak. Å sitte tilbakelent er ikke ideelt. Brystene flater ut, så det blir vanskeligere for barnet å få tak. Unntaket kan likevel være når et barn ikke viser interesse for brystet. Hvis det da legges avkledd på magen, rett mot mor, kan de riktige instinktene og refleksene aktiveres og forsterkes, mens brystene får signaler om å slippe ned melken. Brystet er hardt, og en del av dette er hovenhet. Et tulipantrykk kan være nyttig for å presse bort vevsvæske. Sett fingertuppen i en ring litt utenfor brystknoppen, og trykk innover en stund, så det blir fri bane for melken. Flytt fingrene rundt. Husk korte, rene negler. Melken må renne oppover fra nedre del. Gir det problemer, kan et løft, eller litt under, gjøre uttømmingen lettere. Hvis brystet er særlig bløtt, kan det hjelpe å spisse og stramme det litt for å få melken fremover i brystet, mot barnemunnen. Brystet kan også formes så det passer bedre til munnen, avhengig av om barnet ligger på tvers av mor, eller på langs av kroppen hennes. Før pumping eller håndmelking bør brystene forberedes. Det gir mer melk. Prøv ut hva som fungerer best, for mange strever med dette.
Lett stryking på huden. Tapping med fingertuppene. Risting. En knyttet hånd. Eller rulling av brystkransen. Rene hender og ligg unna selve tuppen. En sjelden gang kan et altfor stramt tungebånd gi problemer. Tungen kommer ikke frem og forbi leppene. Det kan også gi smerter hos mor. Barnet får ikke godt nok tak og strever. Sjekk om tungen blir hjerteformet. Det er lettest å se når barnet skriker. En kyndig lege kan klippe det. Her er samme barn 3 uker senere, med tungen langt ute. Mors ubehag er over. Tungen kan legge seg godt under brystknoppen. Nå går ammingen bedre. For første gang må du være forberedt på at et lite menneske vekker deg når som helst. De fleste barn trenger nattmat i mange måneder. Her er barnesengen forsvarlig festet i dobbeltsengen. Dersom barnet sover ved siden av deg, er det lite bry å legge en varm liten klump til brystet. Det kan være slitsomt, men nattamming har mange fordeler. Det gir ekstra mye hormoner og melk, og ammehormonene virker søvndyssende, og du sover spesielt godt innimellom. Studier viser at mødre som ikke ammer blir like slitne. Små barn roer seg best nær foreldrene. Så sant du ikke er røyker, eller påvirket av alkohol eller andre sløvende stoffer, gir barnet god plass og egen dyne, så det ikke blir for varmt og får frisk luft, er det praktisk at brystbarnet sover nær mor. Husk på at amming er en investering som gir stor uttelling, både på kort og lang sikt. Breastfeeding is going well now. Melken din har hjulpet barnet til å holde seg friskt og utvikle seg godt. Og din egen helse er styrket for mange år fremover.